Ja. Første gang start 2022. Ikke vært startet ja, siden september og oktober I fjor. Ja, sist gang jeg prøvde forgangen så var han ikke noe samarbeidsstøyder, så jeg meget spilt. Og så oppfører seg han opp. Jeg tror gasseren litt ekkel på. Så en veldig dårlig kikk. Det blir vel